Kystlinjen vil bli enormt hardt rammet. Alt av dyreliv, natur, titalls år og gjenopprette skadene, kanskje 100. Det sitter en liten gutt der ute som kommer til å miste faren sin. Har du skjedd noe med pappa? Sofia drar ut hit. Vi står overfor en enorm oppgave. Ingen av oss har opplevd noe lignende før. Ingen av oss har øvd på dette.